Hallo folkens, velkommen tilbake til en ny video på kanalen. I dag skulle det egentlig vært en livestream, men den blir ikke noe av. Det kan hende at det kommer en livestream i morgen lørdag, så dere får bare følge med. I så fall så blir det rundt 8:30, sånn som livestreamen egentlig skulle være i dag. Men i stedet for så tenkte jeg at vi skulle kjøre på med Cases video, eller en case video som det heter. Jeg har kjøpt 10 Spectrum cases, og jeg har kjøpt 10 nøkler. Så vi får kjøre på, se om vi får noe bra. Vi satser på en kniv. I forrige case jeg hadde, så fikk jeg jo en unboxet handsker, som var liksom... Det var litt rart at jeg fikk det. Egentlig, med tanke på at jeg har egentlig veldig dårlig flaks. Fikk en dårlig MP7, den var dritstøgg. Men vi bare kjører på, satser på at vi får noe bra. What the fuck? Hva skjedde der da? Eller dritten bare klikket og jeg fikk den der? Nei. Jeg vil jo ikke at det skal klikke på den måten der når jeg kjører case-åpningsvideo. Vi fikk en SCAR 20. Den er dritstygg, blueprinten, for den har jeg fra før. Hadde i hvert fall. Vi kan tippe på et rødt skin da. På et rødt skin nå. Uansett, jeg tenkte jeg skulle ha giveaway på skins etter hvert. Det hadde vært litt kult å få i gang det. Men jeg vurderer å ha skins giveaway under livestreamer, da. For det er mye mer kulere liksom, å se folk live enn å lage en video. Fever Dream er jo dritfet, da. Eller fin, i hvert fall. Hvilken døs er digget? Den er stygg, den har jeg hatt før. Men den bytte jeg tradet det opp, tror jeg, faktisk. Kom igjen nå. Nei! Den der galilen der, stat-tracken, kunne jeg tenkt meg. Jeg fikk en stat-track med den der drittvåpen der. Vi kjører på. Jeg har ikke mistet tro enda. Fever Dream rett forbi igjen, hva faen? Drittvåpen. Jeg har alltid ønsket meg Fever Dream, jeg synes den er så dritfett. PS 250. Det her blir vel siste casen om jeg ikke tar helt feil. Ja, jeg fikk en Galil i hvert fall da. Den har jeg ikke. Vi fikk en Lilla, om ikke annet. Skinnet var egentlig litt fett. Det er tsunami, den som bølger minte meg litt om tatueringen min egentlig. Hvis du ser sånn... Bølger der. Ja, drit nice. Jeg trodde vi hadde åpnet alle casene, men hadde ikke. Vi hadde faktisk en Spectrum case igjen. Da får vi noe rødt nå. Nei, det gjorde vi ikke. Fikk en Bison. Det var de penger jeg wastet, liksom. Ja, det var liksom de penger jeg kastet bort. Neida. Men jeg har fått inn donasjoner på streamen i dag, det er derfor jeg valgte å åpne denne. Kan du se hva denne her er verdt? Det er ikke verdt å vente et par kroner, tenker jeg. 5 kroner solgt siste galilen, så den var ikke sånn der dritbra. Men, følg med streamen fremover, så skal vi kanskje mye muligens få til en giveaway på noe stash, noe våpen. Jeg begynner å få en del... skin som jeg ikke bruker, som dere ser. Men uansett, dette her var en litt sånn kjedelig caseåpning med tanke på forrige video, der jeg caset handsker. De her caset jeg forrige. Uansett, tusen hjertelig takk for at du så på denne videoen. Vi snakkes igjen i en annen video, om ikke alt for lenge, folkens. Ha det godt.